Hei. I dag er årets viktigste dag for de av NITO sine medlemmer som vil påvirke sin egen lønn. I dag starter innsamlingen av lønnsdata til NITOs lønnsstatistikk. Lønnsstatistikken er det viktigste verktøyet tillitsvalgte har for å kunne påvirke din lønn. På NITO.no finner du lenka til dette bildet. Når du har sjekket at du står oppført med riktig arbeidsgiver, kan du gå videre for å legge inn ny lønn. Vil du at NITO skal være best mulig rustet til å påvirke din lønn, gå inn på NITO.no og registrer lønnen din akkurat nå.